Velkommen til Fjell, ikke til Fjell, men til Drammen bibliotek. Vi skal nå ha den femte utgaven av Ordet dekket. Et program som samtaler med interessante personer som har forskjellige historier og forskjellige fortellinger. Det er en del av Drammen Sacred Music Festival som er nå midt i. Vi startet på lørdag, og vi holder på til søndag. Og tema for vår festival i år, det er røtter. Og hvis dere ser t-skjorta mi, så ser dere litt av det som er grafikken og tematikken for festivalen. Med litt fantasi så vil dere se at tema, plakatnavnet, Drammen Sacred, har røtter ut til begge sider og opp og ned og søker næring i noen felter på skjorta, eller på plakaten etter som dere ser, eller på programheftet. Og disse feltene består av 50 ulike tekster. 50 tekster som handler om røtter. Vi planla dette og holdt på med det et godt halvt år, og inviterte drammensere til å bidra. Og vi fikk en stor og fin respons. Så vi har brukt 50 av de. Folk ifra hele Norge kommer jo til Drammen, og også fra hele verden. Vi har 150 nasjoner samlet i Drammen. Og disse tekstene, de har da blitt et foto- og tekstprosjekt som dere kan utforske nærmere hvis dere går inn på hjemmesidene til Drammen Sacred. Røtter. Bildene er tatt av tre fotografer herfra. Nina Holtan, Jan-Erik Bammerud og David Bean. Flotte portretter. Og originalteksten på originalspråket og i originalalfabetet og med en norsk oversettelse. Ja. Ja. Ok. Blir det lyd på... Har du lyd da, Ahmed? Har du lyd? Nei? Ok. Nei, men da får de som er på nettet vente. Dere hører meg, ja. Vi skal nå få et eksempel på dette. For jeg har en av disse gode menneskene som har deltatt, som er fra Polen, Jadwiga Ilen. Jadwiga, kan du være snill og komme opp? Så skal vi få høre din tekst på ditt språk. Skal vi se. Da kan du få lov til å holde mikrofonen, og så skal vi høre teksten. Jadwiga, du er født i Polen, men har levd halve livet i Norge. Og du kaller deg kort og godt en samfunnsengasjert pensjonist. Få høre hva du har å si om dine retter. Det blir på polsk, naturligvis. På polsk, altså. Nie zawsze łatwo jest zapuścić korzenie, ale wcale nie musi to być trudne. Przesadzane rośliny potrzebują światła, ciepła, wody i nawozu oraz dużo opieki. My ludzie, którzy się przeprowadzamy, szczególnie do innego kraju, też potrzebujemy tego, co rośliny oraz dodatkowo przyjaźni. Proste słowo zapraszam może bardzo pomóc człowiekowi zapuścić korzenie na nowo, w nowym miejscu. Pomagajmy zarówno roślinom, jak i ludziom zapuszczać korzenie. Pomagajmy nowym korzeniom rosnąć głęboko w ich nowym środowisku. Tusen tak. Du får stå her mens vi får høre det som vi forstår litt bedre, de fleste av oss. Å slå røtter på et nytt sted er ikke alltid lett, men ikke umulig. Planter som er plantet om trenger lys, varme, vann, næring og mye omsorg. Vi mennesker som flytter på oss, og særlig til et nytt land, trenger det samme som planter, og i tillegg trenger vi vennskap. Et enkelt velkommen hjelper masse til å slå røtter på nytt. La oss hjelpe både planter og mennesker til å slå røtter. La oss hjelpe nye røtter å etablere seg i deres nye miljø. Jadwiga Ilen. Vær så god.
Da skal jeg få lov til å gi ordet til Bjørn Olav Nordahl, som programleder for Ordet dekket. Vi har litt tekniske problemer, tror jeg, men det kommer seg som vanligvis etter hvert. Trenger du det? Det skal jeg gjøre. Hyggelig å se dere alle sammen. Hjertelig velkommen til Drammensbiblioteket en gang til ifra Ordet dekket. Det duket for siste servering. Vi har hatt fire kvelder tidligere hvor vi har hatt ulike gjester, ulike samtaler. Det har altså spredd seg ifra fotball til flyktningeleiren Moria i Hellas. Og i kveld så skal vi ta det litt hjem igjen, og kanskje til det som en av hovedpilarene i denne festivalen, nemlig det som foregår i kirka. Og vi har med oss tre innbruddstyver i kveld. Tre stykker som har brutt seg inn i kirken og stukket av med det mest verdifulle for å ta det med seg kanskje dit det hører hjemme. Vi får høre hva de har å si. Det grunnlegger og daglig leder i Kirkelig kulturverksted Erik Hillestad. Det teaterregissør Kjetil Bang Hansen. Og det skuespiller Svein Tindberg. Og vi skal gi dem en liten applaus innledningsvis. Og så ønsker vi velkommen også til dere som følger oss på strømminga på nettet. Og vi skal begynne med deg, Erik. Nyss ankommet via kø på motorveibrua, men akkurat i tide. Og jeg hjertelig velkommen til Drammen. Takk for det. Har Erik lyd? Hører dere meg? Går det bra? Ikke? Jo. Der kom det. Ja, kjempefint. Det ikke så verst her i Drammen, Erik. Det vakkert. Altså, Drammen en vakker by, rett og slett. Det godt å høre. Du, jeg har kalt deg for innbruddstyv, og hele inspirasjonen til temaet i kveld, det har jeg faktisk hentet fra deg, og vi skal skru klokka tilbake til høsten 1982. Og de som slo på Dagsrevyen en lørdag kveld da, de fikk ikke bare hakeslepp, de fikk bakoversveis og antageligvis drøveren i vranga. Fortell oss hva som skjedde i Fagerborg kirke. Vi hadde laget en musikal som var spilt inn på plate, som het Dans med oss Gud. Som var en fortelling om en gjeng med unge mennesker som brøt seg inn i en kirke og hadde en fest der og ga uttrykk for sine ulike holdninger til kirke og til Gud, og som drev litt gjøn med det hellige, som fleipa med gudstjenesteledd og gjorde en del ting som helt opplagt provoserte voldsomt da den ble lansert som plate da, i Fagerborg kirke, hvor de sangerne som var med der, som var Susanne Fur og Gudny Aspås og Sigvard Dagsland og Ove Thue, de agerte der foran i kirken sammen med et par dansere som var iført ganske tettsittende lærbukser og et ganske sterkt uttrykk for at kroppen må ha en plass i kirken også. Det var på en måte noe av budskapet deres, hvor de opplevde at kirken var litt sånn pertentlig, overåndelig og litt overlæreraktig. Og dette protesterte de mot gjennom den sanger da, som jeg hadde skrevet tekstene til, og som Jan Eggum hadde skrevet musikken til, blant flere. Og dette ble et rabalder, da. Altså, dette åtte år etter at du startet Kirkelig kulturverksted. Den første plata på Kirkelig kulturverksted, den het Lukk opp kirkens dører, og basert mye på tekster som din far Olav Hillestad hadde skrevet. Ja. Lukk opp kirkens dører. Tok det deg åtte år å tørre dette? Du hadde tenkt lenge i hvert fall. Jeg hadde jobbet med et par år faktisk. Og dette handler jo født ut av det jeg opplevde gjennom mitt relativt unge liv den gangen, som en clash mellom kirkens
vi ser hele, hele livsfølelsen som kom til uttrykk I liturgi og, og kirke, kirkelige handlinger og sånt. Clash mellom det og på en måte det mer lidenskapsfulle livet, det sansbare, det som var knyttet mye til kroppslig utfoldelse og rytmisk musikk og, og så videre, som jeg opplevde I ungdomskulturen som jeg var en del av. Så de to tingene kolliderte, og jeg hadde lyst til å reflektere litt over det. Jeg var også ganske sur og lei av all den her behandlingen av mennesker som døpte og som hører med I kirken, som ikke helt kvalifiserte hvis de ikke oppfører seg på veldig bestemte måter og går der ofte. Hvem innenfor og hvem utenfor? Hvem det som hører til dette rommet her? Hvem det som eier dette rommet her? Var mye av problemstillingen I denne musikalen. Hvorfor har vi sperret Gud inne? Jeg kalte disse som på en måte sirkler, som oster seg rundt liksom, kirkerommet til vanlig for Guds fangevoktere. At han var holdt fanget I et bur I denne kirken her, og det gjaldt av å befri ham og denne gruppa med mennesker de som brøt seg inn og hadde med seg en kasse vin og laget en fest der inne, de skulle frigjøre Gud på en måte fra denne, dette fengselet. Mm. Så det var ideen bak musikalen. Andreas Aarflot var kjempefornøyd. Andreas Aarflot, han sendte meg et skriv hvor han gjorde det veldig klart at dette var ikke gagnelig oppførsel I kirken. Han ville ha slike ting, ha seg frabedt slike ting I de kirkerommene som han hadde tilsyn med, så det skulle jeg bare vite. Det brevet har jeg liggende. Tatt vare på det. Og de av oss som da var yngre enn det du var på dette tidspunktet, men som hadde da funnet Lutherstiftelsens bokhandel som et sted å kjøpe kristelig musikk nederst I Akersgata, da vi gikk til inn dørene der og spurte etter dans med oss Gud, så var svaret et bastant, den fører vi ikke. Ja, det var jo veldig mange av de bokhandlene som enten hørte til Nomi-kjeden eller noe tilsvarende som nektet å selge den da de hadde tatt inn et par eksemplarer, men de tror jeg de kvittet seg med eller solgte under bordet I all stillhet. Jeg vet ikke riktig hva de gjorde med dem, men de ville ikke ha flere. Nei, men dette er en veldig spennende dynamikk som vi beskriver allerede her I 1984. Du hadde så startet kirkekulturverksted I altså 8 år tidligere, og så hadde du bygd opp en litt sånn venneskare og sånt, men altså selvskading fikk vel en kanskje en ny dimensjon I dette. Ja, jeg ble beskyldt for å delge til tommeren på de som sto og prøvde å holde spikeren for meg liksom. Altså de som støttet opp om tiltak og sånn, det var mange av de som vendte meg ryggen I den tiden der. Så jeg følte meg litt sånn en tre kvart års tid litt utstøtt fra selv det gode selskap som jeg følte at jeg tilhørte og hadde venner blant. Med noen unntak. Det var absolutt noen som tok dette her til seg og som støttet det. Men jeg var litt sånn persona non grata I mange sammenhenger. En tid etter dette, til og med jeg mener, når Dagbladet skriver leder og dypt forarget over den typen oppførsel I kirken, så har man tatt et steg, altså. men det, altså, man kan jo på mange måter si at du var arvelig belastet, for altså, din far han dro til London allerede tidlig på 60-tallet og studerte hva kirken, eller hva ungdomskulturen og kirken kunne tilføre hverandre, og kom hjem og startet såkalt rytmegudstjenester. Så dette her var vel egentlig bare en slags homasj til din far? Dette. Ja, på en måte var det det. Altså. Det kan nok hende at han også ville synes dette var å gå litt langt. Men min mor, altså far døde jo da før vi startet dette selskapet, så han fikk jo ikke gleden eller sorgen av å oppleve dette. Men min mor støttet meg jo I ett og alt og syntes dette var veldig evangelisk og godt. I ettertid så har jo Dans med oss Gud på mange måter blitt beskrevet som selve librettoen, altså teksten.
teksten, teksten som kirkelig kulturverksted nærmest bygger sin virksomhet på. Kjenner du deg igjen I den formuleringen? Ja, det ikke hele teksten, men fordi vi har ganske mange, for eksempel, vi opptatt av å ivareta arv. Vi hadde jo bare et par-tre år før dette gitt ut den gammelpietistiske arven fra Indre Sogn med Ragnar Vigdal, som på en litt annen, et litt annet sted i skalaen her. Og hadde nettopp gitt ut smykker fra bedehuset med skrukk og så videre, så vi følte oss litt bredere enn at dette var den eneste librettoen, men det riktig at vi har hatt det som en ledetråd og forsøkt å anfekte dette. Hvem det egentlig dette rommet og denne troen hører til? Hvem det som har definisjonsmakten? Hvem det som eier den? Hvem det som innenfor, og hvem det som utenfor? Det har vi hatt som en ledetråd hele tiden, det sant. Du uttalte I hvert fall I et portrettintervju med Dagbladet at dette var høydepunktet I ditt opprør. Det kan du si. Det kan det ha vært, ja, I hvert fall når det gjaldt kirken, ja. Men du, la meg ta fram et annet element der, for du, altså jeg har jo beskrevet deg og de forsøkte de andre som kommer her som innbrudstyver. Dere, altså, lukke opp kirkens døre, eller bryte opp kirkens døre, altså, det mange måter å se det på. Men her et sitat fra Erik Hillestad. Gamle salmer trenger å fornyes og besudles. Ja. Det sant. Altså, Landstad ble jo I sin tid beskyldt for å besudle salmetonene med folkemelodier og dialektuttrykk. Og jeg synes det var et veldig vakkert kompliment til Landstad, at han drev med besudling. Altså, jeg tror egentlig at det var besudling som skjedde da frelseren ble født I en skitten stall, I det aller høyeste trådte ned I vår møkk, eller da den samme frelser ble korsfestet og blodstengt på korset. Det var en besudling av det hellige. Mm. Og på mange måter så hele dette med inkarnasjonen og det vi skal gjøre for å virkeliggjøre den, det I slekt med dette her. Altså vi må tåle verdens møkk og anerkjenne den som en del av Guds skaperverk, og ofte kan det komme veldig bra ut av møkk, så bare spør en bonde. Mm. Men du har altså sagt at vi skal male fanden på veggen og fornekte han ved alteret. Ja, det et uttrykk for at jeg tror kirkerommet som sådan tåler alt mulig. Altså det er ingen grunn til den der filtøflevirksomheten som vi bedriver ofte med angst for å gjøre noe galt I kirkene. For det kan ikke gjøres noe som galt I kirkene egentlig, sånn sett. Fordi vi er I utgangspunktet I et rom som et mikrokosmos som skal speile hele menneskelivet. Og den boka som heter Bibelen, og som på en måte et slags omdreningspunkt I dette rommet, og alle de fortellingene der, de inneholder så mye faenskap at vi klarer ikke å overgå det. Hvis vi prøver alt vi orker på en hvilken som helst søndag I kirkeåret, ikke mulig. Så det mye å hente I Bibelens, altså I Bibelens utmaling av fanden og alt hans vesen, I alle de fortellingene som forteller om det, som vi allikevel forteller om I våre gudstjenester og I våre salmer og hvor som helst, og I lesningen av teksten. Det ikke noe, altså allerede der ligger alt sammen, der ligger hele menneskelivet I et fortettet, en fortettet fortelling, et bibliotek som vi I her nå, som heter Bibelen. Og den inneholder allerede så mye av dette som vi skal male videre på kirkens vegger. Mm. Og så til det som kan kalles en annen støvsamler I kirken, nemlig salmeboka, og det vi kanskje kan kalle for en salmerevolusjon, og la oss på en måte løfte fram en av artistene på kirkelig kulturverksted, Ole Paus. Han var altså fornedret, utslått, tapetsert utover tabloidpressen og Se og Hør og det som måtte være. Og du
Jeg vet ikke hvordan du... Han hadde vel litt uttrykk for at han hadde lyst til å gi ut noe på Kirkelig Kulturverksted, men du satte et ultimat krav, og det var at han skulle synge salmer først, ja. Før han fikk gi ut noe som helst annet. Det sant. Og det tok han på strak arm, og han sang da fire salmer på en plate som het Salmer på veien hjem, som kom i 1991, og hvor også Kari Bremnes var med, og Mari Boine. Og det som ble det sterke med det, det var at salmetradisjonen, særlig på den tiden og bakover, befant seg i det vi kjenner igjen, det vi husker. Vi som har levd en stund kan huske morgenandakten i radioen og hvordan salmer ble sunget der. Det var veldig ofte noe du kunne fornemme kom ovenfra som et postulat. Altså, dette er troen, og sånn skal du leve. Mens Ole, han sang disse samme salmene nedenfra på et vis. Altså, han sang det fra et liv som på en måte klynget seg til håp om at det finnes en frelse, at det finnes en plass for meg. Og ikke som en påstand eller en prediken til deg, stakkars, som hører på dette programmet her nå og sikkert trenger den nåde jeg kan være med å formidle til deg, altså som jo ofte preget salmesangen, sånn som vi kjenner den fra før. Så han snudde litt opp ned på hvordan salmer hadde vært sunget. Det finnes eksempler på det før ham også, for eksempel i gospel, spiritual-tradisjonen fra USA og sånt, hvor sangerne, blues-sanger og sånt, tok del og sang salmer på tilsvarende måte. Og så kom Knut Reiersrud, Ive Kleive, Paul Dissing, og Rai Rai Bjarne Brønnbo. Mm-hmm. Og da heter Salmer på ville veier. Ja. Hva tenker du er på en måte greia her? Hva er det dere oppnår med å ta salmene ut av kirkerommet på denne måten og besudle dem? Nei, det er bare å gjøre det nærere livet. Jeg tror salmene er noe veldig mange, altså det er veldig allmenne ting. Det handler veldig ofte om i hvert fall når de er skrevet ut fra et menneskeliv som har opplevd kraftfulle ting i livet, sånn som for eksempel han som skrev Nærmere deg, min Gud, eller hvilken sa, eller O, bli hos meg for den del. Altså, de formidler en form for desperasjon, disse salmene. De er ikke forkynnelse på den måten, det er uttrykk for et menneskeliv, det er en destillat av en troserfaring, eller en erfaring av å klynge seg til en tro, eller et håp. Og jeg tror dette er noe alle gjenkjenner, hvis det treffer dem på den måten at selve bølgelengden er til stede for hvordan man, altså for den livsfølelsen og den estetiske nerven man selv er i kontakt med til daglig. Hvis det treffer den nerven der, så kan alle kjenne seg igjen i salmer. Det kan gjerne være gamle ord. Det kan gjerne være høytidelige ord som vi ikke bruker i dagligtalen. Det spiller ingen rolle. Det har kirken ofte trodd har vært veldig viktig å forsøke å reformere disse salmene og gjøre dem mer spiselig språklig. Og er livredd for at ikke vi skal forstå sånne ord og uttrykk som Guds lam og andre ting og prøver å modernisere dem og sånn. Men jeg tror det er helt feil vei å gå. De gamle ordene, de er veldig sterke. De har en voldsom kraft, men de må formidles på en sann og ekte måte fra et liv som har kontakt med noe som gjør at disse salmene virker som de kommer som de er ektefølte, og det tror jeg alle mennesker kan kjenne seg igjen i dag hvis det skjer. Men dette er jo også et uttrykk for, sånn som jeg oppfatter deg, at du gjør dette fordi kirka ikke får det til. Ja, altså jeg er en del av kirka. Så jeg mener at fordi vi gjør det, så får kirken det til. Og det er mange andre enn oss som gjør det også. Vi skal invitere de to neste gjestene til å komme opp. Det er teaterregissør Kjetil Bang Hansen og skuespiller Svein Tindberg. Sett deg i midten, du, Kjetil, så får vi alderens tyngde blant disse to ungsauene ved siden av deg. Ungdommen på siden. Ja. Hjertelig velkommen til Drammen og Drammensbiblioteket. Det er så stas å ha dere her.
Jeg vet ikke hva jeg skal si om deg, Svein. Vi har truffet hverandre mange ganger, men de siste årene så har jo du stort sett vært stemmen til Peppa Gris for meg, altså, som har fått barnebarn. Du kan, jobbe et helt, du kan jobbe et helt liv med store roller, men det ingenting som slår Peppa Gris. Jeg har lyst til å begynne med deg, Kjetil. Du har på en måte gjort alt som kan gjøres i norsk teaterverden. Altså, du har vært sjef på alle de store teaterne, Nationaltheatret og den nasjonale scenen i Bergen og ja, Oslo Ny og jeg vet ikke hva. Og du har regissert alt som kan regisseres omtrent. Men så det altså det som skjer når dere midt på 90-tallet finner fram Markus Evangeliet. Det jo på en måte... Jeg har brukt ordet indrefiléen I kirken som dere stikker av med og tar med, med utefolket. Hva er det som rører seg opp I hodet ditt når dere setter I gang med dette? Ja, det springer jo ut fra et møte som Svein og jeg hadde noen år tidligere, hvor vi fant frem til et skuespill av Kai Munch. Ordet, som jo egentlig et realistisk bondedrama fra Jylland, om et mirakel innenfor en liten familie. Og der spilte jeg, fant det fremst, for jeg hadde satt opp en gang tidligere I Molde og blitt grepet av det. Og så har jo Svein og jeg jobbet med jeg har vært hans lektor eller lærer og sånn, og vi har et fellesskap rundt dette. Og vi så vel sammen at dette var et skuespill som kunne avkles den ydre form og gjøres nesten som et teatralt ritual. Og førte da frem til et mirakel midt oppi den realistiske fortellingen. Og så oppstod det utifra det et samarbeid mellom Svein og meg om dette, og ideen kom vel mer eller mindre flyvende. Vi hadde hørt om at kanskje det var mulig. Det jo det første av evangeliene, og også det korteste av evangeliene, og egentlig det mest øyeblikkelige av evangeliene. Så vi satte oss egentlig sammen og begynte på det helt for oss selv. Vi tok vel I realiteten ble at vi tok et år fri og bare leste Markus evangeliet og satt rundt et bord og snakket. Og man skal si når egentlig tanken om at det kunne bli en forestilling, men vi følte I hvert fall at vi sammen nærmet oss både teksten og hverandre. Og tanken var jo da å finne frem til nettopp til ordet, det som var helt rent ribbe, alt teater, altså skulle være det nakne ordet med en skuespiller som akkurat som Markus kommer løpende og forteller hva han har opplevd. Og vi begynte jo dette mer eller mindre I hemmelighet, I hvert fall trodde ikke noen særlig noe på det. Og teatersjefen den gangen, Otto Homlung, han mente vel at vi kunne, hva var det, 17 forestillinger han kunne gi oss. Ja. Ja. Og så fikk det gå som det kunne. Og vi startet bare med et bord og to stoler og teksten. Og arbeidet oss frem til møte mellom oss som fortellende kropp I forhold til teksten. I forhold til et glass vann og et stykke brød. Det vi så kornet da, det vi springer ut av. Og arbeidet frem til denne forestillingen, og gjorde det mer eller mindre I hemmelighet, og så ble det da premiere, og vi visste ikke da hva som skulle skje. Og vi var opptatt av at, og det veldig viktig å si, at det skulle skje I teatret. Vi ble jo spurt da, kan dere ikke gjøre dette I kirken? Så på en måte så stjal vi jo, som du sier, noe ut av kirken. Vi gjorde det fordi vi følte at det ikke skulle foregå I kirken. Hvorfor ikke? Nei, for vi ville ikke forkynne. Vi ville bringe stoffet til oss, men vi, på
poenget med all kunst å frigjøre og se mennesket på nytt. Vad man så gjør med sin frihet, vad man får gjøre, det ikke vårt ansvar. Og det litt avgjørende ansvar. For kirken forkynger. Vi stiller opp valg til stede som personer. Og så kan vi jo slå fast da at 220 forestillinger senere og... Ja, men det var det som... Otto Holmange hadde vel bommet litt grann. Han hadde bommet helt. Men vi, det morsomme var at vi trodde ikke, var ikke noe sikker på det. Jeg dro jo ut til Svein på, til mer eller mindre dagen etter premieren. Da bodde han på Nordstrand. Han elsker å bo på Nordstrand. Og så var jeg på vei inn med bilen på vei hjem igjen. Og kjørte da forbi Hotel Bristol. Og da var det kø utenfor teateret, rundt nedover Rosengrantgaten. Så jeg ringte til Svein, jeg skjønte ikke hva som har skjedd. Har de flyttet James Bond, liksom? Mm. Så det var like overraskende for oss. Og det var jo overraskende slik at også, ja, det har dere sikkert hørt historien om det norske teater. De ringte fra dramatiske teaterne i Stockholm og ville ha oversendt manuskriptet fra det norske teater. Og de trodde jo ikke på oss at vi sa det. At det kan dere, har dere egentlig selv hjemme i hylla, liksom. Men jeg må jo spørre deg om en ting. Altså, du sønnesønn av en sogneprest, og sønn av en ateist, og i det dilemma-skjæringspunktet der befinner du deg, ja. På et vis. Og du har selv beskrevet det som kampen eller troskonflikten i ditt liv, ja. På et vis. Det som litt fascinerende her at i 1996 så ga vårt land ut denne boka her som heter «Min tro», og det altså en samling av intervjuer med ulike personer som har snakket med vårt land om sin tro. Og det fascinerende her jo at disse tre herrene her i den boka alle sammen. Så om dere ikke finner den i bokhandelen, så finner dere den kanskje på biblioteket. Og du beskriver jo akkurat dette i det intervjuet som Jon Stanghelle gjorde med deg, den legendariske kulturjournalisten i vårt land. Og du sier at dette har alltid vært konflikten i meg, altså. Den nidkjære sognepresten som skapte en ateist til en sønn, og så fikk en sønnesønn som gikk til scenen. Ja, altså, jeg jo et barn av de 20 årene avgjørende, ikke sant? Jeg springer ut av det vi nå kaller for kulturradikalismen, hvor min far var sønn av en sogneprest, og i min mors familie var det bare prester hele veien. De ble unge radikale og brøt ut. De brøt ut med en kristendom som virket, og et foreldre som virket autoritære til, ja, det var ren garbor, om man så må si. Og de brøt også med det borgerlige, det borgerskapet. Og så kom da deres kamp mot fascismen. De gikk begge til å gå inn i aktivt inn i motstandskampen, og kom gjennom hvor da jeg ble født akkurat i krigens første år, men etter at vi ble skilt som flyktninger, far til England, så kom vi tilbake, og da bygget jeg opp det nye samfunnet. Og det største gaven de kunne gi meg som barn, vår familie, det var friheten. Frihet til alt. Frihet ble det overskyggende. Og da ble du, derfor ble du ikke døpt, for eksempel? Nei, derfor ble jeg ikke døpt. Og jeg skjønte jo ikke egentlig noe av hva... Tvert imot, jeg skulle jo befris for kristendommen. Nei, det skal du få slippe, gutten min. For det hadde vært en sånn tvang overfor dem. Og jeg fikk alt for mye frihet på mange måter. Samtidig var det et krav om at jeg måtte bli noe, at jeg måtte lese, og jeg måtte følge med. Men det var deres gave. Så det var ikke før jeg... lenge senere så hvordan far slet med det, for far kunne jo Bibelen utenatt. Ikke sant? Og han hadde befridt seg fra hele sitt miljø. Da jeg slet med det, at jeg på en måte skjønte at, ja, det avgjørende skjønte jeg egentlig at jeg var vendepunktet. Dette bruddet med mine foreldre og deres foreldre tok lang tid. Så min bror, min eldre bror, ble døpt. Da jeg kom til meg, i 1940, så sa mor, stopp.
Jeg vil ikke mer at dette skal skje. Og ut av det bruddet, så skjedde det avgjørende bruddet med deres familier. Så min skjebne da, på en måte, var at jeg var knutepunktet i den konflikten. Og det ble selvfølgelig noe som jeg levde med hele tiden. Fordi at jeg så jo at fars sterke side var egentlig myke sider, annerledes sider. Mor var absolutt realist, far var en drømmer. Jeg ble på en måte skulle kombinere to ting, og derfor har jeg havnet der hvor jeg havnet. Derfor var det så fint jeg tar opp Svein. Ja, og det som, det, altså, vi skal ta inn Svein ganske snart i standa, men jeg må spørre deg om en gang til, for, om en ting til, fordi du siterer innimellom Stein Mehren, og sier at det har blitt begått et mysterieran i kirken. Og du sier at jeg kan ikke leve med denne, altså, den konflikten som du beskriver, den kan du ikke leve med i kirken. Du tar den, altså, du sier at teatret, scenen, det stedet hvor jeg kan ta med meg både mysteriet og denne konflikten. Hva slags jobb det du har overtatt for kirken på en måte da? Ja, altså, startet med Stein Mehren, han betød jo veldig mye for oss i den tiden. For min ungdom, eller det voksne, henger jo veldig sammen med ML-bevegelsen. Hvor en ideologi tar over en helt annen ideologi, ikke sant? Som jeg, med min sosiale bakgrunn, sosialistisk bakgrunn, kom på tvers med. Det er så galt siden. I dette betød Stein veldig mye, så vi leste jo veldig mye han der. Og da han kom med dette med rane av så var jo det at det som førte meg til troen, det var jo like mye kunstnerne. Det var kunsten. Det var musikken. Det var Dostojevskij. Det var de tingene som førte meg. Mens kirken førte meg ikke til det. Jeg fikk rigorøse ting. Overhead projectors til reklame. Altså, det hadde ingenting med det levende å gjøre, med det intuitive å gjøre. Det var regulativer. Sånn at og der er det plutselig at det teatret som Svein og jeg har søket, det er jo ikke det først og fremst det vakre teatret, eller det kunstferdige teatret, eller det rike teatret, eller den type skjønnhetsbrudd. Hvis vi ser på det teatret Svein og jeg har laget, så er det et glass vann og en lysestake. Det er alt det er. Men det er i en utvikling av renheten, av enkelheten, av mangel på broderier. Og det er denne forelskelsen i broderier, i de ydre, som på en måte vel delvis Stein da, snakker om, og som fanget meg, og som på en måte har vært vår ledestor, tror jeg, at vi har jobbet på mot det enkle, mot det enkle, mot det enkle. Finne nærmere inn til hva er det som gjør det, hvor er vippepunktet hen. Svein, da jeg intervjuet deg til denne boka her tidlig på 90-tallet, så hadde jo på en måte suksessen manifestert seg. Det var før Apostlenes gjerninger, og det var før Abrahams barn, men du satt vel på det tidspunktet litt sånn delvis sjokkskada. Det er ganske ungdommelig bilde av deg i denne boka, bare for å ha sagt det. Det er lenge siden, men hvorfor var det et sjokk? Denne voldsomme, altså, Kjetil har jo beskrevet at han trodde det var James Bond som skulle ha forestillingen, eller at det var en oppsetning av en James Bond-film som førte til køen, ikke Nei. Dere. Nei, det var jo et sjokk fordi vi rett og slett aldri hadde tenkt tanken. I utgangspunktet tenkte vi ikke tanken at det skulle bli forestilling en gang. Og dermed har vi jo selvfølgelig alltid tenkt muligheten for suksess. I dag sier jo alle liksom, når Kjetil og jeg gjør noe sammen, og ja, det blir sikkert suksess. Ja, det er ikke noe rart det blir suksess, for de leste jo hele Markus evangeliet. Men det var rart. Den gangen var det rart. Det å nevne Gud på en teaterscene i det hele tatt var rart. Det var veldig radikalt.
men ikke den typen radikalt som man tenker seg at teater skal være. Kjetil og jeg hadde hatt såpass mye suksess sammen at vi kunne komme til et punkt hvor vi faktisk kunne velge litt. Og det var jo som Kjetil sier, så satt vi der og så på hverandre og tenkte, hvor går veien videre nå? Alltid det mest radikale større og større og rarere og rarere og røyk og damp og orkester? Kanskje andre veien. Så vi definerte jo ønsket vårt sånn, hvor modig tør vi å være? Bare ved å stole på en skuespiller og ord. Og så ble det altså ordet, ikke sant? Og når vi jobbet sammen, jobbet ett og et halvt år. Hva skal jeg si, som en maler inne i en blå periode, eller en pianist over skalaer. Vi forsket i vårt eget fag, og i liksom grunnsteinen til vårt eget fag. For hvis jeg skal stole på Markus evangeliet, som det står i Bibelen i dag, så vet jeg jo at det ble skrevet ganske mange år etter at Jesus døde. Altså må en eller annen liten Svein Tindberg i Judea-ørkenen ha lært seg Markus-evangeliet utenatt. Og jeg vet at for 2,5 time tekst, den kan du ikke utenatt, uten at du har hjelp av fysikk. Så jeg så bare for meg en liten Kjetil Bang Hansen og en liten Svein Tindberg ute i Judea-ørkenen. Så det var liksom akkurat som å komme ned på grunnsteinen i faget sitt. Men vi mente jo aldri å spille den gang. Men så det var jo som Kjetil sier, da vi var kommet fram, hvor vi egentlig var klar for å legge det bort, da spurte jeg Otto Omlong, hva med 3 matinéer på scene 2, foreslo jeg. Og så så han på meg, så sa han da, han stammer jo litt, 17 forestillinger på scene 2. Og med det høres han ut som en visionær, men jeg har jo oppdaget senere at han hadde 17 dager der uten noe å spille. Men i hvert fall så tok det altså av, så det kom som et sjokk, det kom for et sjokk på oss alle. Men hva er det som skjer her? Har du en analyse du kan hjelpe oss med sett fra sidelinja, Erik? Nei, jeg vet ikke. Jeg tror noe av dette handler om at folk egentlig har en sånn sult etter noe som er kjerne, noe som er noe egentlig. Og at de plutselig gjenkjente noe, altså det en eller annen sånn gjenkjennelse i noe som man på en måte har kanskje skuslet bort i blondene i mellomtiden, men som her fremstod i all sin nakenhet. Det var en kraft, altså det var en helt utrolig kraft, for det har også med formidlingen å gjøre. Hvordan blir dette fortalt? Når vi leser det med litt sånn oppstyltet språk i kirken, så dør jo bare teksten, men sånn som Svein forteller den, så er han plutselig det menneske som skaper ordene der og da, liksom. Og det, sånn fremstod det jo. Det fremstod som du var fortelleren som kom fra Judea-ørkenen og hadde sett det. Du hadde en merkelig historie å fortelle, nå skal dere bare høre, liksom. Og det er ikke sånn vi hører det i kirken vanligvis. Nei, så er det jo det med kirken også, at du snakker om oss som tyver som stjeler fra kirken. Men kirken bruker jo ikke teksten. Nei. Du kommer på en vanlig gudstjeneste, og det er 3 linjer fra Markus fra den hellige boka, og så er det en mann eller en dame i 20 minutter som står og forklarer det etterpå. Så hvis du skal være modig nok til å bruke kirkens tekst, så må du faktisk betale 400 kroner og gå på teatret. For kirken har den jo ikke. Nei, alternativet vil være altså 20 minutter tekst og 3 minutter forklaring, kanskje? Ja, det tror jeg ville vært mye bedre innimellom. Jeg mener jo ikke at det skal være sånn hele tiden. Men kirken har den skatten som du snakket om, Bibelen, som er mange bøker, som er et helt bibliotek, som har alt fra det ondeste onde til det skjønneste, vakreste. Og kirken er ikke modig til å stole på den skatten de har. De bruker for lite av den. Men du, det er jo enkelte som vil si at dere to i fellesskap har gjort mer for nynorsk enn det Ivar Aasen har gjort omtrent. Fordi noen vil jo si at det ville være en barriere for veldig mange. Og så gjør dere det på det norske, og der snakker man ikke noe særlig annet. Så i utgangspunktet så var det jo, hadde jo ikke tenkt norske teater, vi hadde ikke tenkt forestilling. Så derfor var vi fri til å velge språk. Men vi tenkte som så at dersom vi noen gang skulle spille det for noen, så ville det jo bli for 5 mennesker i Oslo sentrum, på en måte. Vi ønsket at folk skulle høre teksten for første gang. Og da er det bra å velge en annen språkform enn det folk er vant til. Nettopp fordi at det vekker.
Målet vårt var jo at en eller annen skulle komme og si «Unnskyld meg, men står det egentlig i Markus evangeliet?» Og det gjør det. Og da tjente vi på å velge en annen språkform. Men jeg må si at i utgangspunktet, apropos det du snakker om med gammelt og nytt, i utgangspunktet så tenkte jeg at jo eldre nynorsk oversettelse, jo vakrere. Altså jo mer malm og kraft er det i det. Så jeg begynte med Fyrebelsutgåva fra 1917, eller hva det nå og jobbet med den helt til jeg kom til setningen «Statt opp, tak sengjeri og gakk». Da ga jeg opp. For det også noe med greia. Er det egentlig bare, skal vi lage denne forestillingen for å bevare en stor kultur? Nei. Jeg vil at folk skal høre en moderne historie her og nå. Kom en løpende inn på scenen og si «Dette har jeg opplevd». Men Kjetil, det du sier at du ikke kunne finne i kirken, altså dette mysteriet, dette som på en måte Tor Obrestad kaller for et ran, som er litt borte. Hva fant du igjen i denne forestillingen? Nei, altså gleden av å gjøre det, altså... Man lager jo en... Man vet ikke helt hva man lager når man lager, man kommer frem til det, så kan man se på det etterpå. Det tror jeg gleden var nettopp at vi fant frem til å stole på det enkle, da, og sto, at det er en prosess i dette, hvordan vi jo på en måte... Ja, altså, ta teksten på alvor vil også si, er en ting å ta ordene på alvor, men Vi ble jo møtt med da, blir jo møtt med kanskje, så det er vel blitt bedre, men så ufattelig mye slurv. Ikke minst med alle ritualene, i måten med hvor prestens rolle i menigheten er slurvete. Av og til så synger han med salmer, av og til sitter han og venter på noe annet, hvor fokus ikke er til stede. Og der var vel kanskje en av grunnene til at vi også unngikk til kirkene. For det er kirken er vanskelige rom å arbeide i. Og der mener, ja, hvorfor er det vanskelige? Jo, fordi alle er jo i motsetning til teatret, da, for å ta det som et godt eksempel, ikke sant? Så er jo meningen, poenget med teater, er at du går inn til en forestilling som enkeltmenneske, og du går ut igjen som et publikum. Du er forflyttet i en reise på 2 timer. Du har kommet nærmere dine medmennesker. Og da er det klart at alt i en teaterforestilling må bygge opp rundt dette. Vi slukker lyset. Vi setter spott på det vi skal ha, ikke sant? Og vi styrer publikum. Folk tror at de i teatret ser på det de vil se på. Det gjør de overhovedet ikke. De ser på det vi vil at de skal se på. Der skal de se på han. Der skal de se på henne. De skal ikke se på det han sier, men det hun reagerer, hvordan hun reagerer på det han sier. Og det styres både gjennom skuespiller og arbeidsteknikk og alt mulig, men det styres også gjennom arkitekturen. Og det er klart at kirken er da vanskeligere, for hvor er egentlig sentrum? Skal se opp på han som står på mønet der, eller oppå der, og snakker alt for lenge før han går ned. Men vi følger dem jo, og der er det noe med mangel på fokus. Du kan, hvis du sitter og ser på en kirke, snakker for mye, men ser på en preken, en gudstjeneste, og på avstand så ser du plutselig at hvorfor når han er ferdig med å si det da, så går han over scenen eller over sørselen og hele publikum følger han, for du følger den som beveger deg, ikke sant? Øyet følger bevegelsen, tanken følger øyet, ikke sant? Det er grunnleggende da, kan du si, ikke sant? Og så ser du, ja, der kommer han, hva gjør han? Han slutter å være til stede, hans jobb er gjort. Så kobler han av. Du ser det veldig i forbindelse med salmesang, ikke sant? Du ser presten sitte på siden og la menigheten synge. Ja, det er ikke min jobb, de får synge. For jeg forbereder meg på prekenen min, ja.
Hvor de hen? Hva tenker de? Og det går ikke bare på arkitektur, det går selvfølgelig også på arkitektur, og da må du tenke om igjen på det, men de jo så redde for å tenke rundt sin egen arkitektur. Og det vanskelig. Og derfor vil vi altså holde flere grunner til at vi vil holde det ut for. Men det kan gjøres mye mer, og jeg synes det gjør alt for lite, alt for stor vekt på prekten, men alt for langt. Og hvordan kommer de med prekten? Hvordan uttrykker de prekten? Ja, her kan vi holde på lenge. Her kan vi holde på lenge. Nei, men nå satte du det der i gang. Men altså, men derfor vi selvfølgelig privilegiert, vi får lov til å holde på vår selv. Så herregud, jeg skjønner hvor vanskelig det er. Men så egentlig er historien som Svein og jeg har gjort, er jo en lykkehistorie. Vi skal bare være dypt takknemlige for at vi har funnet hverandre og fått flaks og kanskje litt sånn tilfeldigheter og litt talent. Fått lov til å gjøre det vi har gjort. Det litt synd at det er blitt sånn at det bare vi som driver på med det. Det kan jeg si. Svein, i denne boka, i dette intervjuet, så sier du at det er nærmest håpløst at det er alt for mange prester som prøver å være tøffere enn gymlæreren. Det holder ikke med joggebukse på en måte. Hva er det dere gjør da i deres enkelhet som på en måte er motsatsen til det? Nei, det er vel, det synes jeg egentlig Kjetil har svart ganske mye på nå, men det er jo ikke meningen å gå til kamp mot kirkerommet heller, men man må behandle det rommet man har. Det er ikke noe, jeg mener, eller vi mener vel ikke at alle kirker nå bør være teatersalonger med lyssetting, men det er noe med å behandle med hellighet. Det er stor forskjell på å løfte, for å tenne en fyrstikk, fordi lyset skal minne være Kristus, enn å tenne et lys fordi at dama di kom på besøk. Så det er noe med måten og fysikken i rommet, og også være til stede der du er til stede. Men jeg vil allikevel si, med utgangspunkt i dette som vi har snakket om, at jeg opplever jo ikke at jeg egentlig har prøvd å ta noe fra kirken. Jeg har stått og banket for å få lov å komme inn. Ja. Fordi at så mange av Erik Hylstads generasjon og venner, og som er våre felles venner, har hatt et behov for, er vokst opp i et kristent miljø, og har hatt et behov for å banke ut døra og flytte det ut. Men jeg har aldri kommet fra et kristent miljø, så mitt behov er tvert imot. Det er å søke tilhørighet. Så, sånn som Bjørn Eidsvåg, da, som er en god venn, som jeg har reist mye på turné med. Jeg har på følelsen at han og jeg, vi driver litt med det samme, men vi kommer fra hver vår verden. Vi er akkurat i et kryssningspunkt. Han har behovet for å frigjøre seg fra noe, og jeg har behov for å knytte meg til noe. Erik? Nei, altså jeg har bare lyst til å si at for meg så er jo det dere gjør en del av kirken. Altså man kan kalle det for, man har lett for å snevre inn kirken og bare si at det er det som foregår i det huset der hver søndag klokken 11 til 1. Eller at det er det som liksom rører seg rundt presteskap eller menighetsråd eller noe sånt. Men altså det dere gjør er jo en kirkelig handling, når det skjer, det snakker jeg ikke fordi dere tar fatt i Markus evangeliet, som er en av kirkens grunntekster, men jeg snakker om det fordi dere på en måte knytter an. Og det gjør Peer Gynt, det gjør mange skuespill, mange klassikere gjør det, knytter an til den kristne tradisjonen og arven, og er sånn sett en del av kirken, hele greia. Jeg husker jeg spurte Ernesto Cardenal, som var prest i kirken i Nicaragua, og var en fantastisk forfatter. Han var liksom en del av frigjøringsteologiens store fedre. Jeg møtte han i Nicaragua, så han har blitt utskjelt av paven fordi han drev med politikk og sånn, for han var med i sandinistregjeringen som kulturminister. Men han spurte han, hva tror du det du har gjort har betydd for kirken? Og så sa han det at, da kommer det an på hvilken kirke du snakker om. Snakker du om pavens kirke, eller snakker du om Jesu Kristi kirke? Og jeg mener at det vi snakker om her er Jesu Kristi kirke, og da inkluderer det Dostojevskis romaner, og det inkluderer teatersalen, når det skjer et eller annet der som virkelig tar fatt i det grunnfjellet som hele vår kultur bygger på. Og det skjer jo i veldig mange skuespill uten at Gud nevnes en eneste gang, uten at Jesus
nämnas, men det är likväl en del av kyrkan i en större ett större bild. Vi ska flytta oss lite grann Svein till 2012 omtrent eller lite för. Dere har haft succé med Markus, dere har haft succé med apostlenes gärningar och så kommer den stora tanken om att göra något med den felles utgångspunkten, alltså de tre stora religionerna som alla hävdar att de har Abraham som far. Och som för övrigt Sigvard Dagstrand också synger om till din text tror jag Erik. Men ta oss med tillbaka till Jerusalem till ett besök du gör i Klippedomen Jerusalemsvägen och fortell lite grann om det som på något sätt började att spire då. Ja, det var ju rätt och slett för vi var på en felles tur till det heliga land alltså, och var första dagen så var vi alltså en grupp på 10 människor som var inne på då Haram Sharif som jag nu har lärt att det heter. Och föran klippedomen och så plötsligt så tömmes hela platsen alltså det är hyling och skriking och vi blev livrädda och det löp folk överallt och platsen fylltes med hundrevis kanske tusenvis av människor och mellan sig så bar de alltså like av en liten palestinsk guttunge. Och platsen blev självklart tömt ögonblickligt. Vi blev jagat ut israeliska soldater och övertog det hela. Och det var ett chock. Jag har sett det på Dagsrevyen, men det är annorlunda att stå mitt inne i. Det var så mycket sinne, det var så mycket hat, det var så mycket sorg. Och så dagen efter så meldte jag mig på en måte ut av turistgruppen och gick tillbaka för jag hade inte sett nok. Jag hade inte sett mig mätt där. Och då kommer en fyr med lite dålig tandställning bort till mig och förlanger att få se biljetten min. Och jag hade inte någon biljett så han tog mig med till en kiosk och sålde mig en biljett och jag blev ju självklart rundlurt, man tränger ju inte någon biljett där. Men poängen var att jag då hade betalt han för att vara min guide. Och så gick vi alltså någon timmar efter och så på akkurat de samma städerna som jag hade varit någon timmar för med en kristen guide. Och han fortalte vackra, nydliga, dyptfölta historier om akkurat den samma steinen. Det var bara det att det var andra historier. Och plötsligt slog det mig. Här står jag på liksom centrum för tre religioner och han berättar lika vackert och lika dyptfölt och jag vet ingenting om det. Och så kan jag säga att den dagen fick jag en hobby då. Alltså jag bytte och läste böcker och försökte sätta mig in i vad är islam. Och det höll jag på med i många år. Kona mig höll på att bli gal för jag låg lo på sängen och läste tykke böcker och det var inte en bok som var skrivet efter år 600. Men i vart fall så ändte det upp med att Kjetil och jag då sammen lagt en föreställning av det jag hade noterat då i många år. Mm. Och så och grunden till att jag tar fram detta det är ju fördi det handlar i denna festivalen som jag där är en del av nu, Drammen Circle, så handlar det om att bygga broar och skapa möteplatser. Och det dere gör här är ju akkurat det. Alltså dere skapar en slags vägkryss, en torg för dessa tre, hvor disse tre religionerna på något sätt kommer samman och dere berättar bakgrunden och historien och det är bara en jordklod som kulisse bak här. Hvordan upplever dere att den föreställningen har skapat en dialog som har varit nödvändig? Jag upplever ju att det var ett chock för mig för den bygger på min ovetenhet. Alltså den föreställningen är egentligen en lite förvirrad skuespillers väg in i tre religioner. Men det jag gjorde var ju att läsa alla böckerna som handlar om det. Jag satt mig ner med de tre heliga böckerna och lite vid sidan alltså du måste läsa någon hadither och lite profetbiografi och lite legender men stort sett var det de tre heliga skrifterna. Och jag har ju ingen teologi bakgrund. Jag läste bara böckerna som böcker. Men det första som slår dig är ju ja, jag vet vi är olika. Jag vet vi har slått varandra ihjäl med helig boken vår i handen i tusener av år, men det som slår dig är det är så likt. Alltså det är så lika de böckerna. Jag ante inte det var min ovetenhet igen, men jag ante inte hur mycket
det står I Koranen og de samme tingene som det står. Og vi har jo glede av I Abrahams barn at jeg leser lange tekster og alle tenker, så fint det fra Bibelen. Nei, det fra Koranen. Ikke sant? Så prosjektet der har jo vært, for alle vet om motsetningene, alle vet om konfliktene, men å løfte fram likheten, det har jo vært hele prosjektet. Og dette har jo du drevet med også, Erik. Du har jo løftet fram folk fra disse ulike stedene hvor disse religionene dominerende. Rimbana for eksempel har jo vært en veldig sentral skikkelse på kirkelig kulturverksted. Hva det vi kan få til med kulturen her, altså disse møtene som beskrives her, dette torget som jeg kaller det for, hvor folk møtes, som kanskje ikke helt vi har fått til inne I kirkerommet? Altså det noe med at altså de jeg har forholdt meg til I dette her jo stort sett kunstnere. Mm. Og ikke imamer eller prester akkurat I denne sammenhengen her. Jeg har truffet mange som opptatt av poesi fra Midtøsten, og som på en måte hever seg litt over hele denne diskusjonen mellom disse tre religionene, og som Svein sier, ser det som likt og felles. Og ikke minst innenfor sufi-tradisjonen, så har jeg funnet ut at det finnes ekstremt mye bra fortolkning av møte mellom menneskelivet og det guddommelige, litt sånn uavhengig og hevet over disse dogmene som vi omgir oss med, som vi knytter an til og som vi formulerer I trosbekjennelser og sånn. Og veldig ofte så blir for mange av disse kunstnerne kunsten som sådan I større grad på en måte det religiøse rommet enn litt sånn av det som teatret ble da dere jobbet med Markus Evangeliet og sånt. Enn kirkerommet eller moskeen eller synagogen. Altså kunsten som sådan ble en slags sånn superreligion som inkorporerte alle disse tankene på en litt mer sånn ikke så spissfindig og dogmatisk måte, men liksom mer sånn ut fra det levde livet og med klare referanser til fortellingen I disse tre bøkene selvfølgelig. Men de og masse legendestoff og sånt som ble trukket inn I det. Men på en litt mer bevegelig måte, og det ga meg I hvert fall en idé da, om at det mulig å bruke denne typen litteratur som en dialogplattform. Fordi veldig mye av det jeg har fra min barnetro kunne jeg gjenkjenne I muslimsk sufi-tradisjon. Det var akkurat som når jeg leste Hafiz, så var det et menneske som hadde opplevd det samme som meg, som talte til meg. Enda han fra 1300-tallet og fra den muslimske verden. Så det gjør at da føler du at her har vi noe felles. Som vi kan, og da kan vi hoppe litt sånn bok over alle disse formuleringene. Da blir ikke de så viktige, alle de bittesmå tingene som liksom markerer skillene. Så kan vi finne fram til det som viser at vi alle først og fremst mennesker. Og så kan vi egentlig nesten bare le litt av alle de der bittesmå forskjellene. Altså. Grundtvig der altså. For eksempel, ja. Ja. Svein, du sier et sted I et intervju at når du fremførte Markus evangeliet, så ble det viktig for deg. Så, du jo x antall ganger blitt konfrontert med du personlig kristen nå, ikke sant? Det litt ubehagelige spørsmålet. Men du sier et eller annet sted at jeg kunne ikke gå på scenen og si at dette noe noen tror på. Eller dette noe noen har fortalt. Altså, hva det som har skjedd med deg da I møte med disse tekstene? Nei, altså, det vanskelig dette her. Men I alle disse intervjuene som var I den tiden, fordi at det var så suksess da, så kjenner jeg I de intervjuene at journalisten helst vil at jeg skal si før synes jeg Gud var dum, men så jeg et hvitt lys på scene 2, og nå jeg personlig kristen. Mm. Det liksom de enkle svarene, men det jo prosesser. Men det å jobbe med Markus evangeliet annerledes enn å jobbe med Shakespeare eller hva som helst av stor litteratur. Det finns mange store tekster, men forfatterne påstår ikke stort sett ikke at det sant. Markus påstår at historien sann, og at
helten ikke er Superman, men sønnen til Gud. Det er ganske mye. Og vi forholdt oss jo i starten, for vi har jo hatt en lang, lang vei sammen. Men vi forholdt oss jo i starten til dette som litteratur. Altså vi nærmet oss det med ærbødighet, med nysgjerrighet og med all vår kunnskap. Men jeg forholdt meg ikke til om det er sant eller ikke. Men det bare det at jeg holder på å jobbe med det der år ut og år inn, så banker liksom Markus på døra sånn. Ja, men tror du på det eller ikke? Ikke, sier Markus. Ja, blås noe i det, sier jeg, for jeg behandler det med respekt. Ja, men tror du på det? På et eller annet tidspunkt så bare ga jeg meg. Ja, jeg tror på det. Vi begynner å nærme oss slutten på samtalen. Det er uhyre spennende å ha dere her. Men Kjetil, jeg har egentlig lyst til å slutte med deg. Fordi jeg fant i mitt dypdykke i arkivet, så fant jeg et sted hvor du uttalte deg om ditt livsmotto. Og da skal vi sitere Dostojevskij og en av hovedpersonene i Raskolnikov. Bli en sol. Ja. Ja, står man veldig lær. Jeg laget jo en dramatisering av forbrytelse og straff i sin tid. Og det en scene mellom Porfiri, denne politimesteren, detektiven, hvor, som da møter, helt på slutten, møter Raskolnikov. Det helt klart da at Porfiri vet at han, Raskolnikov, har myrdet denne kvinnen. Og det også klart på en måte at Raskolnikov vet at han vet, men vil ikke ta det innover seg. Da kommer dette enkle budskapet fra Porfiri, som en underlig komplisert figur, det, hvor han sier, men bli en sol, sier han. Og det, så, ja, det veldig, veldig enkelt da, at det dreier seg om å eksponere det godheten, gleden. Dette er et for meg så enkelt budskap overalt. Og det var en dum enkät fra Dagbladet. Vi skulle ha dette her, men det kom sånn. Det var ikke noe jeg hadde gått og spekulert på, liksom, men det, ja. Men det holder fremdeles? Ja, jeg, sol, altså, det de gamle eventyret. Hva som får for mennesket når mennesket til å åpne opp? Det jo solen. Når kulla kommer, så blir vi mindre. Varme gjør oss større, fysisk større. Vi utvider oss, ikke sant? Og hva det som får oss til å utvide oss? Jo, det solen. Og det veldig godt ta det med dere. Veldig ordentlig. Jeg tror vi skal si tusen takk. Jeg synes det var et fint sted å slutte, Kjetil. Takk skal dere ha, alle tre. Takk til dere som har fulgt oss på nettet, og tusen takk til dere som har fulgt Ord er dekket i større eller mindre grad gjennom uka. Det har vært en glede å se mange av dere komme tilbake. Og så fortsetter Drammen Sacred gjennom uka. Det nydelige programposter igjen, og jeg minner om avslutningshelga, som har masse flott av både musikk og annet. Før vi skilles og sier takk for i kveld, så skal vi bare gi dere en liten hilsen fra Drammen. Og hjertelig velkommen tilbake skal dere være en annen gang. Takk skal du ha. Tusen takk skal dere ha. Takk skal dere ha. Det var veldig hyggelig.